Hei, jeg skal vise hvordan du får aktivert skolearena. Dette med timer, sånn at du kan få registrere fravær på en elev eller merknader. Da går vi på It's Learning, og en går på skolearena. Og hvis en da går på registrere fravær, orden og atferd, så vil en se her på på en klasse så vil en se her på timeplan. Hvis det nå velger et fag, så klikker jeg på timeplan. Og da får jeg opp her, og da ser jeg nå dette timeplan for det inneværende skoleår som øver. Hvis her blankt, så betyr det at det 60 minutter. Den kan endelig skrive 60. Men hvis jeg finner ut at jeg har undervisning av for eksempel en blokkdag, en fredag, så kan jeg hake av disse, og på vår skole så er det 90 minutter på tre økte, og så er det timesøkte resten. Sånn at nå har jeg mulighet til å føre fravær på fredagen. Og så lagrer vi den.